Hvordan har du det? Jo da, det. Vi skal i hvert fall gjøre det hyggelig når han kommer. Ja. Dere må ikke være inne på kontoret. Se da. Veronica, hører dere ikke hva jeg sier? Se. Ja, fint. Jeg fikk smilefjes. Bra, flott. Vi tar og ser på det en annen gang. Ha det. Se. Se på det. Se der, ikke smil. Ja. Mamma, kom hit litt. Akkurat nå ser jeg på oppgaven til Ida. Nei. Kom. Ja. Hvor er huset vores? Hva du mener? Her er butikken og veien forbi kirka og inntil, men hvor er huset vores da? Hei. Der var du, ja. Leif! Leif! Vent litt. Jeg har glemt noe. Du, hva er det? Det verste, Leif. Vet du hva det er? Hva er det jeg har gjort nå? Det verste er at du tror at jeg er så dum. Dum? Du har lurt oss. Hva? Altså, jeg har jo bare prøvd å fortelle deg at det er helt umulig. Du har selv tomta våre. Det er jo selv dyrt, for, slik at vi kan flytte hvor vi vil. Du kan flytte hvor du vil. Vær så god. Hvordan går det med deg? Takk, med meg går det bra. Enn med deg da? Jo da, det... Men du må jo være fullstendig landslått. Vi fikk jo helt sjokk alle sammen. Ja, det var jo litt av en overraskelse, kan man si. Men den Robin da, stakkars, hva han sier? Der stod vi på tyskerhøyen og sang for den jævlen. Og så hadde han på Shetland og fliret oss. Jeg tror ikke han lo akkurat. Det er sykt, sykt, sykt. Ja. Men det er i hvert fall veldig hyggelig at dere kom hjem tidsnok til å ta han imot. Ja, hva skal man si? Ta en valium. Velkommen til Galskapens øy. Sånn går det når du lar Leif Grøndahl herje fritt. Nei. Ok, greit. En, to, tre. Bra. Hej. Hej. Är du? Ja. Du, ditt timprogram är bakom nu då. Ja. Vi tränger bara igen. Ja. Jo, jag lurte på om du hade något. Marit. Ja. Bli med mig. Bli med meg. Hvor da? Dit du vil. Hæ? Hei. Takk. Kjempegøy. Vi så. Bra. Hold det. Hvorfor kom du ut egentlig?
var ingenting. Jo, jeg lurte på om du hadde noe sånn krabber til gravølet. Klart. En sånn 30-40 stykker? Ja, det skal jeg fikse. Gruer du deg? Tror det er verre for han. Mm. Tar du her? Må jo føles litt rart da, at han kommer med en ny dame. Spiller vel ingen rolle. Du må jo hente han. Jeg er sjøk. Du ser ikke så veldig pjusk ut. Du, Roy, må du skjerpe deg? Skal du ikke hente Kim? Han er sjuk. Kom. Going to be fine. It's a happy moment. But what if she gathered the whole island for some kind of reunion party or something? I don't know what to say. Skal ikke du være med? Nei, nei. Jeg jobber. Isn't that Robin? Hey, Robin! Who knew I'd be the one to say this? Who thought I'd be the one to dare? Jøss. Yes. Der er han. Ikke tatt trus. Hva må jeg hilse på? Sarah. Hei. Nice to meet you. I've heard a lot about you. Stakkars Marit. Roy! Roy!
Sarah. Roy. Roy, hei. Unnskyld. Jeg skulle ha spurt dere. Okay? Men jeg vil overraske dere. Ja, det klarte du. Et nytt og fint hus inne på fastlandet. Og en statue på torget, kanskje. Er det ikke det du drømmer om? Sånn at ingen kan glemme hvor feil de tok da de ga en Leif sparken. Han vindmølle Leif. Du, nå må du slutte. Nei, det er du som må slutte. Du ville jo egentlig ikke flytte hit i utgangspunktet. For at vi egentlig skulle til Provence, Leif. Jeg vet ikke om du husker hvor det ble av de pengene. Alle tatt jo penger i den tiden der. Jeg gjør jo dette på grunn av oss. På grunn av oss? Det er ingen som har spurt oss. Vi liker oss her. Vi har lyst til å bo her, i lag med de andre. Ingen kan bo her, Turin. Støye. De lager lyd. Det vil bli helt uutholdelig. Er det ingen som kan bo her? Nei, Leif. Du må stoppe det. Men kjære deg, det. Det går jo ikke det nå. Herregud. Reier du sånne der ponyer der borte? Nei. He's asking about the ponies. Oh, I have 8 ponies. Oh, how big are they? About that size. Oh, you can't ride them. What do you do with a dandam? you can eat them, though. No, definitely not. Marit. Lydelig, Marit. Roy, same with blåskjellene oppover. Yeah, you know about the ponies. We have no ponies here, but we have lots of elks. Oh, really? Mm. And they are actually bigger here than on the mainland. Yeah, the first one came swimming over here in 1983, and they seem to thrive. They thrive, and they are increasing. There are lots of them. Oh, that's amazing. So will they be affected by the windmills? Well, I understand that you're all moving. Nei, Andalusia, I stay. We too, me and Britt. We'll stay. But don't you want to fight back? Try and stop it? It's a lost case. We tried. Men det at dere blir tvinget til å måtte flytte fra øya her, det er jo helt sjukt. Sjukt! Skål for det! Oh. Slange. Slange. Here's to you. Slange. Cheers. Oh, Scottish. Slange. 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 Gold. Nice friends you have. Yes. Very nice. Very. Very nice. Det hadde ikke skjedd hvis jeg hadde sørget for å ta meg tilbake denne kvelden.
Kim, man kan si mye om deg, men kjedelig er du i hvert fall ikke. Velkommen hjem, Kim. Mm. Skål! Slant! You didn't know about the elks I told you about. They are not only big here, but they are, in fact, very dangerous. Yes, and I know them. I have names on them. So I call. One is Edgar. I call him. And I call him. Hei. Hei. Jeg klarer ikke det her. Jeg klarer ikke å bare sitte der ute og snakke om Shetlandsponner. Nei. Eller elg, for den saks skyld. Jeg har trodd at du har vært død i nesten 2 år. Jeg klarer ikke å bare hoppe over det. Nei, jeg skjønner det, Marit, men jeg savner deg. Jeg savner deg jo. Du, altså, det er jo helt sinnssykt, Aron. 5 millioner kroner? Hva skal du bruke penger på? Vent og se. Kjenner han rett, så han skjulte mye med drassen. Men hva som skjer med butikken da? Nei, vil du ha den? Nei. Hvor mye skal du ha? 50 kroner, ikke det jeg pleier å ta for bygningen mine. Jeg tar den. Slutt å tøve fra. Jeg tar den. Det er fiskeren da. Hva med han? Den blir du, eller? Men fisken forsvinner vel ikke, se om det kommer sånne vindmøller? Å nei, jeg får ikke enda. Jeg skal få med meg festen, og så drar jeg. Hvor da? På havet. Jeg vet ikke. Roland pleier å stikke av, han skjønner du når ting blir litt vanskelig. Ja, er det ikke det vi gjør alle sammen da? Nei, faen du. Går mopeden fremdeles da? Mopeden går? Ja. Klart den går! Kom igjen. Hvor vil du ha dem? Jeg kan ta dem, ja. Takk. Sjo. Ja. Hvorfor er du så kjip mot Roland? Ikke kjip mot Roland, jeg. Roland pleier å stikke av, vet du, hvis ting blir litt vanskelig. Ja, han gjør jo det. Så da han var din nye Kim, ja. Behandlet han litt pent, vet du. Noen igjen? Nei. Alle dyrene skal bort. Hønsen også. Og katta. Katta, ja, den. Bare kjør! Nei, for slutt. Ingen flere dyr, ingen dyr. Hva med meg, da? Jeg kan jo bli her. Hei! Hei! Du, hva skal du bli i målstagen her? Hæ? Greit. Ja, du skal få dem.
Hvis du slipper meg, så skal du få dem. Ida! Jeg vil ikke flytte! Jeg vil bo her! Kom, Ida! Du, det ordner seg! Hvordan da? Altså, han skjønner det bare ikke. Ja, men har du forklaret det for honom da? Forklart og forklart. Ja, du måste säga det som det är. Jag vet inte hvordan, han trivs ju så gott här. Ja, men just därför måste du förklara för honom vad det som egentligen sker. Jag vill bara säga, jag ska säga rätt ut att vi bara ska flytta, flytta för aldrig att komma tillbaka igen. Att han aldrig ska få vara här mer. Klaus! Klaus! Det kommer til å gå bra. Du. Det er bra. Oi! Hva synes du om det? Hva synes du om det? Det er 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74. 74, det er en ny rekord. Ha! 74? Ja. Jo, kanon. Ja, det var bra. Har du noen kontakt med Rakel, da? Nei. Ikke noen dame som... Nei, jeg vet ikke. Jeg er ferdig med kvinnfolk. Seriøst, jeg er ferdig med kvinnfolk. Ferdig? Hva mener du med det? Du har jo akkurat begynt, du har ikke det. Hva du vet om det? Å nei, det var... Fint det der med Rakel, men du vet... Jeg blir ikke ensomt her ute, da. Ikke? Vet du om jeg savnet mest bortsett fra Marit og ungen, eller? Bli med en tur til Shetland, da. Til Shetland? Ja. Ja, til Shetland? Ja, du hadde digget det, Roy. Hvor hyggelig. Er det noen som har bursdag? Så invitert. Ida! Ida! Vi låser ikke døren her i huset! Thank you.
Er du kald? Ja. Se. Sånn. Så bedre ikke oss. Jeg beklager hvis du føler at jeg har benyttet meg av dine følelser for meg. Nei. Har du gjort det? Nei, eller jeg vet ikke. Anette sa at jeg hadde funnet meg en ny Kim. Det er en forskjell mellom meg og Kim, Marit. Vet du hva det er? Nei. Du elsker meg. Du elsker meg. Det er for sent. Men hvis du ikke vil innse det, så får det bare være. Og da drar vi hvert til vårt. Not. Det var ikke meningen å skrike til deg. Han pappa har vært dum som... Jeg vil bare si unnskyld. God natt da. Har dere funnet villorkene? Det kryr av dem på øya. Altså, så fint som du har tegnet. Syns du? Ja. Ulvingen i vikingtida. Det har nok ikke vært vikinger på Ulvingen. Den her var det jeg som fant. Han Thomas sa det kunne være av vikingetida. Sa han det? Tror du den er verdifull? Husker du hvor dere fant den? Nei. Eller, ja, kanskje litt. Ja, du må prøve å huske det. Jeg vet ikke. Ja, hvor var det? I myra. Jeg tror det var her. Eller kanskje der borte. Her var det. Er du sikker nå? Jeg vet ikke. Det er så mørkt.
tenk deg noe om, Ida. Hvor var det? Jeg vet ikke. Jeg tror det var der borte. Jeg tror jeg satt fast foten. Bare ta sko. Farske nå, altså. Forbaska pinne. Kan vi se. Lagt meg et kilt fast under. Det er noe rart. Dra. Hva er det? It's funny, you and me both living on an island like this. It's so remote. Do you have a boyfriend? No. Why not? It's just like you said, it's nobody here, it's an empty place. Oh, come on. And Shetland isn't. Oh, you know, when I met Kim, I just knew he was the one, that this was for the rest of my life. Have you ever had that feeling? But I have this wonderful talent of falling in love with men with flaws. Yeah. Take it, Olan, for instance. Completely at random. He was someone that I really thought that I could live with. Mm. Yeah, that I can understand. He's very nice. Yeah, but I think we're much better off just being friends. Yeah, of course. No obligations. Well, no disappointments. I'm fine. At least I used to be fine until this windmill came. Hei. Hei. Hva skjer her? Altså, det her er stort. Kjempestort. Stort og stort. Det er ikke akkurat Osenberg-skipet som ligger der ute. De sier at det er et offerfunn. Vi stopper hele greia. Ja, vi kan jobbe oss rundt det. Vi setter opp de planlagte turbinene der oppe på høyden i stedet for. Ja, nå har de gjort en undersøkelse med noen sånne georadar som sier at det er funn hele veien rundt her. Vet du, det er jo fra 900 etter Kristus. Bare hold det. Nei, dette er helt på fem. Open your heart, it's beating, it's beating. Open your heart once more. Open your heart now, I can conceal it. Open your heart, let's go.
Jeg vil bare ønske alle sammen hjertelig velkommen. Utrolig hyggelig at det kom så mange, selv om vær ikke er akkurat sånn som vi håpet på, enda i hvert fall. Dette minner meg veldig om fest vi hadde for 3 år siden, når vi åpnet pensjonatet her. Det var jo en litt annen anledning, men det skal vi ikke gå inn på nå, for da begynner kvelden her veldig mye tristere enn den trenger å være, så det tenker vi ikke på. Jeg vil bare benytte anledningen til å takke alle som har hjulpet meg i 3 år. Brynjar og Britt, Roy, takk, Roland. Halle, der er du. Klara. Alle sammen. Og selv om det nå er slutt, så vet jeg at dere alltid kommer til å være der ute et sted, og at jeg håper at vi ses igjen en gang. Jeg kommer til å savne dere veldig. Ok, nå skal ikke jeg begynne å grine, for det blir så flaut. Så nå skal vi feste og ha det fint. Og drikke og... Skål! Skål! Har du sett Roland? Nei. Smäller här. Men oss, ja. Tack för nå. Ja, tack själv. Tack. Jag tror att det är så här. Då var jag på. Har du varit här hela tiden? Jag kom nu. I båt? Jag drar rätt till fasten. Var det något? Kjære alle sammen. Hva du gjør der nå? Vi bor av tilreisernes venner. Jeg vet det er mange meninger om vindmølleutbyggingen her på Ylvingen. Det er 2 meninger om den. Det er din mening og vores mening. Men i og med at denne festen er et såkalt gravøl for Ylvingen, så tenkte jeg at det kunne være litt interessant for dere å få vite litt om historien til denne øya. Ja, kjempeøyde! Ta denne trepinnen her, for eksempel. Se på det. Den er en bette av spante på en over 1000 år gammel båt. En båt fra vikingetiden. Og denne båten, den ligger i en myr rett her borte. Og det betyr at det har vært folk her på Ylvingen mye lenger enn noen av oss har trodd. Og arkeologene som har vært her, de forteller at denne båten, det er et offerfunn. Og ikke nok med det. Men de har grunn til å tro at dette funnet er kjempestort. Det vil omfatte ganske store deler av øya. Kom til poenget! Brynjar. Det blir ingen vindmølle på Ylvingen. Ja, nå skal dere ikke tro at jeg plutselig er blitt imot vindkraft. De fleste av dere vet hva jeg mener om vindmølleutbygging og bærekraftig utvikling. Men det er kanskje ikke så klokt å gjøre det akkurat her. Skal vi liksom tro på det her? Det blir ingen vindmølle på Ylvingen. Det blir ingen vindmølle. Det betyr at vi kan bli her. Ja, Klaus. Det betyr at dem som vil, kan bli.
flyr du da? Hvorfor skulle jeg det? Ja, men nå blir det jo ikke noen vindmøller, og jeg kan drive pensjonat og... Nå kan man jo bo her. Klart man kan, Marit. Klart man kan. Er ikke det rolig, da? Drar han? Kunne sagt ha det. Marit! Marit, hva skjer da? Han drar. Hvorfor det? Jeg vet ikke. Vet du, altså, noen ganger så er du så jævla tjukk i huet. Hva er det du vil, da? Hva vil du? Jeg vil... Ja? Roland! Stopp! Stopp! Hvis du virkelig mener det. Roland! Roland! Roland, kom tilbake! Vær så snill! Thank you.
Hei, hei, hei! Hallai, hoi, hoi! Er det også noe som jeg vil annonsere? Jeg er jo steinrik. Og det er sikkert veldig mange her som lurer på hva har han Roy tenkt å bruke pengene sine på? Ja, det kan du lure på. Det. Først så gikk jeg jo til innkjøp av sånne J-Cassie, som man Brynja kaller det. Men nå har jeg gjort et skikkelig impulskjøp. Men jeg tror at nå blir jo folk her, så nå tror jeg for faen at vi får bruk for den. Kjære alle sammen, ta vel imot! Ja! Har du kjøpt en ferge? Jeg er jo fergemann!